Hei sånn alle sammen, velkommen til første timen av her fra Bergen Offentlig Bibliotek. Denne gangen ser dere oss faktisk i virkeligheten, nesten, i alle fall dere ser oss på kamera. Nå endelig Grim. Dette Grim. Hallo. Første gangen dere ser Grim. Hallo Grim. Hallo Grim. Du Hallo, jo den tekniske eksperten her. Ja, vi får se hvordan det går. Ja, så langt ser i hvert fall bildet veldig, veldig fint ut. Publikum bestemmer. Så langt ser i hvert fall bildet veldig, veldig fint ut. Ja. Det må nok være fordi at den som plasserte kamera gjorde en veldig, veldig, veldig god jobb. Ja. Jeg skal ikke nevne navn. Ja. Men ja, vi har med meg Marius. God dag, Marius. God dag. Er du glad for å endelig være på kamera? Jeg veldig glad for å være på. Er du en naturlig linselus? Ja. Det godt å høre. Jeg håper jo på at gjennom fremtidige strømmer så vil alle bli kjent med de forskjellige medlemmene av spillteamet. Ja. Vi er jo kun halvparten av spillteamet i dag, men det er jo litt liten plass akkurat her foran kamera, så det er kanskje greit at vi ikke prøver å skvise alle sammen inn. Det hadde vært veldig koselig, men veldig kaotisk. Det holder vi oss til i podcastene våre. Ja. I dag, det vi skal spille i dag, er første timen av Zorro The Chronicles. Her ser dere det på skjermen. Og det er jo for oss som kanskje var ung på 90-tallet, eller var ung på 50-tallet, så er jo kanskje dette et nostalgisk gjensyn. Fordi på tidlig 90-tall, så var jo det på TV 2 tidlig på dagen, så sendte de jo da 50-tallsserien av Zorro, der du hadde da The Dashing Rogue med den der lille penselbarten sin og alt mulig sånt, som kjempet mot overmakt, kjempet mot de undertrykkende, slemme sjefene, sjefene. Det var kanskje ikke helt det på norsk. De slemme... Kjeltringene? Ja, kjeltringene rett og slett. Okay. Men de er jo kjeltringene i City Hall. De er i rådhuset rett og slett. De kjemper rett og slett om de slemme mot i staten selv. Ja. Det er kanskje noe man kan føle seg gjenkjent i. Uansett, nostalgisk minne for mange. For de er litt yngre dato, er det kanskje egentlig Antonio Banderas sin fremstilling av Zorro. Antonio! Som mest, yes, Antonio! Antonio det er nok mange som opplevde nye sider av seg selv når de så de filmene, tenker jeg. Catherine Zeta-Jones og så videre. Ja, hun var jo så klart også en del. Men det vi skal se på i dag, så klart, er da filmen. Det har vært en animasjonsfilm som har kommet nå i de siste årene, tror jeg. Okay. Nå ser jo ikke jeg på TV eller på strømmetjenester. Altså, jeg bruker alltid innvendt på spill. Så hvor tid det kom ut, det vet jeg ikke. Om det var bra, det vet jeg ikke. Men spillene er i hvert fall ute nå. Og de har vi i biblioteket fått inn på Nintendo Switch. Vi har det på PlayStation 4. Og vi har bestilt det inn på Xbox Series. Så hvis det du ser i dag ser spennende ut, og dette her er et eventuelt, hvis du bare synes at Zorro er kjempe, kjempe kul, eller hvis du leste Fantomebladet på 90-tallet, da har du også en Zorro-serie med. Oh, yes. Er Fantomer og Zorro det samme? Du er en skøyer, du, Greg. Neida, det er helt forskjellige. Yeah. Men i Fantomebladene så var det jo ofte også sånne underserier, der du fikk sånn liten smakebit. Sånn, ja. Det var også der jeg fikk min første smakebit av Alvefolk, eller Elfquest, som det heter serien. For der var det også da, med de første 10 sidene som en greie. Uansett, det er irrelevant. I Fantomebladene var det også Zorro, der han også gjenspeilte da veldig mye da, den Zorroen fra 50-tallet. Denne estetikken er nok litt annerledes i dette spillet. For til alle store skuffelser, hvis du viser skjermen, Grim, så har ikke Zorro en bart. Og det, allerede nå kjenner jeg at vi skal jo komme her uten å vite hva vi går inn i, men når vi allerede ser Zorro uten bart, så er jeg litt skeptisk, altså. Men jeg kan begynne å spørre dere her nå, før vi begynner å spille. Hva forventer dere å spille? Vi begynner med deg, Marius. Jeg forventer swashbuckling-fan, action, litt sånn... Damsel in Distress-aktig vibes. Har du noen assosiasjoner eller noen tilknytning til Zorro som fiksjonsfigur? Nei, det er bare filmen med Antonio Banderas og Catherine Zeta-Jones. Men hva med deg, Grim? Er Zorro noe du gleder deg? Eller er karakteren Zorro noe du har noen gledelig tilknytning til? Altså, det er jo Zorro som... popkulturell figur er jo spennende i seg selv, og liksom sammenligningen mellom Zorro og Batman og den slags er jo interessant, men når det kommer til dette spillet her, så er jeg veldig usikker på hva jeg forventer. Jeg er redd for at dette her er et litt sånn la oss bare få ut et barnespill med en... Altså, the merchandising, tenker du, at de bare skal bygge på en allerede eksisterende franchise? Jeg er litt redd for det. Det som var bak på coveret var liksom tre bilder
med tre setninger. Og vi kan jo vise dette coveret til med kamera som vi har i dag. Se her har vi jo kamera. Ja, ja, ja. Ja, men jeg vet ikke om det automatisk zoom. Så. Ja, det trenger vi ansatte ikke ha. Men nå har vi fått muligheten til sånn fancy ting som det der, takket være teknologien som vi nå har tilgjengelig her. Mm-hmm. Ja. Men ja, så du tenker at det er en cash grab, egentlig. Det det du er redd for. Jeg er redd for at det er det. Ja. Vi får se. Vær så god, Marius. Ta og sette oss i gang her, så får vi se om... Skal vi ta en new game? Ja, om det er Antonio Banderas eller... Men er det, skal vi ta hard mode, eller normal? Altså, vi tar det normal. Ja, ok. Her får vi allerede muligheten til å velge om vi skal være Don Diego de la Vega, eller søsteren hans Ines. Heter hun da Don Ines de la Vega? Ja. Hvordan fungerer navnet kommer til? Don Ines. Madame... Men, ikke Don en titel? Jo. I hvert fall hvis du tenker på The Don i Mafia. Er ikke Donatella? Donatella er et kvinnenavn, okay. Helt sant? Ja, men det er ikke Turtles, dette. Nei. Han heter jo egentlig Diego de la Vega, vet jeg. Men altså, han kalles også ofte Don Diego de la Vega. Jeg har jo googlet Zorro veldig mye her nå. Fra vi avslørte at vi skulle spille dette her, til da det kom opp i dag. Og han har jo gått gjennom litt navneendringer over tiden. Men originalt sett så kom jo Zorro-figuren ut i 1919. Og det ble allerede i 1920 filmatisert. Det var åpenbart veldig populært. Mm. Ja. Så har jo det gått, gått hele veien. Men jeg tenker at altså, for min del skyld er jo det så klart den som kom 57-59 som er mest ikonisk for meg. Hva heter skuespilleren som var? Åh, hva var den heter? Nå må jeg frem med redskapene her for jukseredskapene, så kalles. Ja, nå er det på film og jeg heter ut frem jukseredskapene. Guy Williams? Kanskje det var Guy Williams? Something. Williams. Williams. Guy Williams, ja. Guy Williams. Guy Williams. Hvis dere googler Guy Williams Zorro, så får dere den så klart den ikoniske Zorroen, som gikk på TV 2 på 90-tallet også, så klart. Mm. Med Bart. Med Bart. Med Bart. Nå så jeg ikke hvilken Zorro du valgte her. Jeg valgte Diego. Diego? Ja. Ja, for det er jo han man kjenner som Zorro. Ja. Det er jo kult at du kan spille som Ines, selv om det er så klart... Jeg vil påstå det bryter med fiksjon, men kanskje det ikke gjør. Nei? Altså, hva fiksjon? Altså, det er jo bare en annen måte å oppleve historien på. Ja. Absolutt. Men i forhold til, altså, i fortellingen vanligvis, er jo det Zorro, eller godeste Diego, har jo vært sendt til Spania for å studere. Fra? Nei, han bor jo i California. Som på den tiden var... Så han er amerikansk? På den tiden var meksikansk. Meksikansk? Ja, for altså før meksikanske krigen så var det jo mye territorisk tillater. Uansett. Ok, ok. På denne tiden i fiksjon, så vidt jeg vet, så er i hvert fall California en del av Meksiko. Det er jo derfor de snakker spansk og så videre. Ah. Egentlig. Ja. Men i hvert fall da, han godeste rikmannssøn Diego ble sendt til Spania for å få sin utdanning der. Og da tok han blant annet fekting hos en fektemester. Hvis du husker fra TV-serien, så var jo han fektemesteren. Kom og besøkte han da i California på ranchen på et eller annet tidspunkt. Og der var noe drama, jeg tror han ble drept. Spoiler alert. Spoilers! Men så klart, da, litt av dekket til Diego her i byen er jo at han ikke er en... At han er en pyse, at han ikke tør å slåss. Fordi han er jo egentlig fektemesteren. Så han liksom den dashing unge mann som ser veldig like ut som denne mystiske hevneren Zorro. Jeg tror folk hadde forstått hvem som er hvem her. Oi! Her ser vi flotte animasjoner. Jesus. Jeg har ingen idé hva som skjer. Jeg får opptatt med å snakke om bakgrunnshistorien. Det er 7 år, alle skal spille dette. Ja. Her luter jeg enemies. Her slår vi de ned. Her, ja, så slår de mens de ligger nede. Ja. Men poenget mitt uansett med hele denne lange, lange monologen ja. Er jo at karakteren Zorro har jo disse her kampferdighetene. Ja. Eller Don Diego har disse kampferdighetene. Men søsteren hans Ines, jeg vet ikke om hun har reist fra ranchen eller haciendaen til familien og lært dette her. Det kan jo hende at i fiksjon i den nye serien som kom ut, ja. Kanskje hun har plukket opp noen skills der som vi ikke vet om. Jeg har jo ikke sett den serien, spoiler alert. Ok. Ja. Interessant. Gjør ikke spiltrymme noe annet enn å se Zorro-serier. Burde rett og slett ha flere Zorro-visninger. Du kunne ha sneket deg forbi der også. Oi. Så du det var en sånn... I don't snack. Snack. Er du en snikespill? Sneaky snack. Hvis du spiller et spill, da har du muligheten til å velge mellom stealth og combat. Ja. Går du alltid for combat da? Ja. Har du spilt Dishonored? Jeg har spilt Dishonored. Og der blir det alltid full chaos? Ja. Der prøver å snike, og så faller jeg over noe eller lignende, og så blir det full combat. Så mye rotter, rett og slett. Mye rotter. Jeg klarer liksom ikke å holde meg til sted. Du har ikke tid til livet for kort til å snike seg gjennom Ja. Gotta get to the point.
Men hva med deg, Grim? Snikespillet, det noe du spiller noe særlig, eller foretrekker du å ikke måtte snike? Jeg spiller ikke så veldig mye snikespill, men når det først kommer sniking I spill, så liker jeg ofte å prøve å gå for å gjøre det. Fordi jeg føler ofte at... Oi, har vi fått en beskjed, sa jeg. Veldig murder hobo, så... ja, det helt riktig, det Gulbrekk. Velkommen til Strømmen. Oi, han fikk en trakt på hodet. Ja. Men jeg synes at hvis jeg spiller for eksempel en eller annen agent som skal fra et sted til et annet sted, så synes jeg det blir litt teit hvis den agenten, som skal være en god person, myrder sånn 50 stykker på veien. Så da, litt sånn der, da vil jeg heller prøve å snike, fordi at det gir mer mening I forhold til historien, tenker jeg. Ja, det sant. Men så da blir det litt mer rollespiller litt, kanskje? Ja. Du tenker ikke, hvordan ville denne, hvis man spiller Batman for eksempel, hvordan ville Batman gjort dette? Det veldig gøy, så klart, I Arkham Asylum, at man går gjennom og banker alle bad guysene, men han ville jo gjort det sniket der. Han ville at folk liksom skal bli litt urolig og litt skremt. Ja, helt riktig. Og så snakket veldig lavt. Ja. I am Batman. I am Zorro. I am Zorro. The Fox. Hvis dere som der hjemme forresten lurer på hvorfor vi sitter og ser litt sånn arrogant ut til siden, det fordi at TV-en vi ser på, den der. Mats kamera, der. Ja, de har sett en strøm før. De skjønner... De forstår nok det. Men sånn hvis dere lurte på hvorfor vi med vilje sånn ignorerer dere litt, så det fordi vi ikke med vilje ignorerer dere. Vi ser på det. Vi har ikke... I did something. Ja, det var en sånn super move. Oi. Ja, for du hadde lynene igjen. Nice. Det var jo forskjellen på karakterene. Hun Ine som begynte med mer helse, men Zorro begynte med mer... Don Diego begynte med mer lyn. Begge to vel Zorro, jeg trodde det så poenget. Ja. Yeah. Ja. I did something cool. Så langt det jo veldig cartoony. Du tar ikke livet av dine motstandere. Du bare gir dem bank, og så skjer det morsomme ting. Sånn at de henger ut på kanten, eller faller ned I fontener eller sånne ting. Ja. Yeah. Det jo også veldig sånn fast moving, dette. Ja. Yeah. Så jeg tror det et spill som klarer å holde oppmerksomheten på de som kanskje gjerne ønsker at ting skal bevege seg. Nydelig poster, ja. Det mange bare en, så får jeg et eller annet super cool. Det sikkert sånn der completionist-greier. Sef. Ja, men det viktig, det. Går du ofte for, hvis du spiller et spill med liksom, ok, her har du det du skal gjøre, og så har du en million subquests. Gjør du subquestene? Ikke før etter jeg har gjort ferdig main story. Så for eksempel GTA? Ja, da gjør jeg main story først, og så, hvis jeg vil, så super KO. L2, L2, trykk L2. Hold inn L2. Trykk på rett L2-en. Trykk på begge L2-ene. Hold inn L2, da. Ja, nå gikk jeg vekk. Du må nærmere. Hold. Nei, gjør det. Du vil kanskje du må gå opp bak han, trykk L2. Kanskje en type sånn stelt nok der. Tror du at jeg bugger I? Gå nærmere, så trykk L2. Den stopper. Gi meg kontroll. I'm trying to play. You're not playing it right! Oi, hva det der for noe? Det ser ikke ut som en super KO. Nei! I'm doing something with this... Jeg tror det en super KO. Jeg tror det, ja. Jeg tok lyden hans, hvertfall. Ok, kanskje du ikke kan gjøre en super KO som et sneak attack. Ok. Så du var rett og slett for flink. Spillet trodde du skulle oppdaget det, men du viste spillet rett og slett... Slapp av bjæl, da. Ja. Virkelig mye backseat gaming. Hæ? Altså, Madsen, hadde du vært der selv, så hadde du forstått det. Ja. Sånt. Hvor du? Sånt? Hadde du bare gikk hjem? Du bare forlatt oss. Om noe backseat gaming, så det backseat gaming å sitte hjemme. Rett og slett. Oi. Cutscene. Neida, vi... Han snurrbart. Han så ut som en conquistador. Det skal fordele den nede. Press to jump over the guard. Ja, ok. Så det en motstander med skjold, så da må du sikkert hoppe over skjoldet hans. Det så ikke helt ut som om det var helt nødvendig. Jo da. Det var super nødvendig, Grim. Vi tilgir deg, Madsen. Men neste gang så får jo dere se da, flere forskjellige ansikter her. Ja, vi prøver jo å rullere inn eller variere litt hvem som tilgjengelig her. Tenkte vi skulle begynne med en mannlig halvdel, og så... Vise noe kulde for neste gang. Da skal vi vise hvem som dårlig, så kan de med skikkelig skills ta over neste gang. Yes. Ja. Du må trykke X for å hoppe over bare. Jeg gjør det! Altså, nå skal vi ikke spille Mario Kart neste gang.
Mommy, now it's my turn. La de unge spille først, ok? Men ja, nå har du spilt dette her litt, Marius. Hva synes du så langt om gameplayet? Hvordan føles kampen her så langt? Nei, jeg synes det relativt underholdende og gøy å trekke på disse knappene. Jo, de sitter trist oppe i fontenen. Ja. Sånn, shame. Ja, så jeg synes den, akkurat den animasjonen blir rar. De bare sitter der i... Jo, men det litt sånn her, dette livet mitt nå. Ja, okay. De blir slått ned, så da... Jeg får bare sitte i fontenen, da. I found loot. Loot is found. Er dette her landsbybarnas, landsbymenneskenes skattepenger, kanskje? Ja. Landsbybarn, ja. Og der er han onde guvernøren, eller hva han heter. Men altså, kaptein. Men det er jo noe herlig anti-imperialistisk med å stjele penger fra disse her som invaderer andres land, da. Ja. Nå er jo det meksikanske staten... Ja, men dette er jo Spania, ikke det? Nei, de er i Kalifornien. Dette er i Kalifornien? Ja. Beklager at jeg forvirret deg med Spania backstoryen i stedet. Altså. Du sa han var sendt til Spania, så kan du ikke si det der. Det er åpenbart at det kan litt for mye sorrolog. Men jeg kan velge mellom hver greie, liksom. Gjøre de rette ting. Oh, ja, så du kan. Ja, ja. Skal vi inn i nesen nå, da? Jeg vet ikke om jeg har sett deg, Gullbrek, i chatten før. Velkommen skal du være. Hva? Kan du velge hva som helst? Du skal sikkert ned på en, eller var det første map? To til venstre, helt til venstre. Ok, da. Så det er faktisk et world map her, altså. Det var sykt litt her, sånn 20 mission. Så du har spørsmål om dette kartet her, om det er laget som en... Select entry point. Det betyr at det finnes flere entry points på andre kart. Kult, og dette er jo stealth entry også. Okay, jeg er allerede nå. Vil noen ta et... Er den cash grab-teorien min forbindelse nå? Egentlig er litt sånn der. Ja, for nå virker det som det er replay value, for det gir deg flere entry points enn den type ting. Ja. Nå har jo jeg rimelig nylig kjøpt Hitman 3. Det har jo blitt oppgradert til Hitman World of Assassination. Og det er jo et spill som er laget der brettene skal... Altså, de har endret spillet sånn at de nå har veldig mye sånn roguelike-moduser. Mm. Og litt av poenget er at du så skal spille brettene på nytt og på nytt og på nytt igjen. Okay. Men du da, etter hvert som du spiller dem, så får du nye steder du begynner og kan gjøre det på forskjellige måter. Ja, ja. Nice. Og det er jo kult, og det virker også som dette også litt fungerer på samme måte med at etter du har spilt det flere ganger, så får du da nye måter å kunne gå inn på oppdraget på, kan takle det på nye måter. Det er i hvert fall det mitt inntrykk av det. Og det er jo veldig verdifullt, for altså vanligvis hvis man utvikler et spill, så er det vanskelig å bruke mye ressurser på å lage alternative muligheter til å gjøre det på, men dette er jo en lur måte å gjøre det, uten at man må utvikle mye ekstra. Ja, absolutt. Det hadde jo vært kult hvis i tillegg til forskjellige måter å gå inn i byen på for en karakter, om Ines-karakteren får de samme, eller får andre muligheter. Ja. Det kan jo være. Det er jo vanskelig for oss å vite første gang man spiller det. Ja. Men så klart at hvis du går inn på bergenbibliotek.no og søker på Zorro The Chronicles, så kan du ta og bestille det og låne det til den konsolen du foretrekker. Vi har PlayStation 4, Nintendo Switch og Xbox Series som vi har bestilt inn som kommer etter hvert. Så der har du mulighet til å sjekke det selv. Stealth KO? Nei, da må du først lære deg å være stealth. This is not my forte. Spin. Han har ikke nok penger til spin. Jeg hadde bare stealth call. Må du bruke Sorobucks for å oppgradere deg? Oh, yes. Oh, yes. Grab a rock. Ok. Hva er en stein på det? Oi, åja, oh, det er det du gjorde i sted, ja. Yep. Ja. Og så kommer han, og så bare, wow. Hey, boom. Jeez, Louis. Er det rett? Det er ganske heavy fall, altså. Det var super stealth. Du tok ikke D6 damage. Du tok ikke noe D6 fall damage der. Nei. Men så langt fra det jeg ser, så ser jo kombatant, han ser jo... nå vet jeg ikke hvor mye technical skill det tar å faktisk slåss her. Men det ser ut som du har mange muligheter. Du har både sånne store åpne brawls med mange fiender, og du har altså sånne muligheter for stealth gameplay og stealth takedown og sånt. Og det er jo veldig, veldig kult. Ja. Det er mer enn jeg hadde trodd. Kom her da, gutta. Kom igjen da, gutta. Kom igjen, gutta. Go where the... Det er kanskje ikke den mest naturlige sammenligningen, men jeg tenker jo Metal Gear. Okay. At du distraherer dem, og så får du dem i posisjon, og så... Jeg ser hvorfor du sier det. Det mangler bare litt pappbokser her. Kan du gjemme deg i den tønen bak der? Nei. Jeg har lyst til å vite om du kan gjemme deg i den der... Oi! I pipen? Nei, i den der Assassin's Creed-høven. Ja, den pile of hay. Ja. Ja, for det er jo noe garantert inspirert, tenker jeg, av disse spillene som vi nå nevner. Kan man det? Nei. Åh, sadness. Kanskje du må hoppe inn igjen? I can't do it.
Goldbreak spør nøyaktig det samme om man kan gjemme seg i ballen. Nope. Det er jo en missed opportunity at man ikke kan gjøre det så langt opp, men kanskje man trenger en egen skill, sier Mel, Gud vet. Ja. Hvis du låner spillet, så vil du i hvert fall ha mulighet til å kunne sjekke det selv. Ja. Reached a vantage point. Jeg flyttet til sånn her, jeg ser at UI-en var... Du må opp til høyre. Backseat gaming. Du må opp dit, og så må du ta sånn fugleskrik, sånn at du ser områdene. Og så får du checkpoints rundt omkring. Ja, dette her er ikke Assassin's Creed. Nei. Nei, ok, det var helt, men dette var jo, dette er litt sånn som i Red Dead Redemption. Jeg må holde det, ok. Der du da... Mark the first guard who... Ok, nei. Nei. Tok for lang tid. Kan du gjøre leap of faith? Ja, det er faktisk... Det er faktisk interessant dette. Ja, altså, jeg føler at allerede nå så er det altså, variasjonen med at du kan gå rett på motstanderne, men også liksom, du har disse her planleggings- og stealth-mekanikkene, gjør jo at spillet plutselig har altså, det er ikke så hjernedødt som jeg var redd for at det kanskje var. Ja. Og selv hvor liksom begrenset denne her grafikken er, så er liksom området stort nok til at det har noe å si hvordan du... Det er ikke liksom bare en korridor. Nei. Eller det er potensielt sett en veldig bred korridor, i det meste. Ja, nei, det er jo stort og åpent disse her... Jeg kan tagge bjell. Ja, men bjellen... De kan ringe bjell for å hente... Du skal tagge alle sammen, du. Det er liksom ingen som skal sitte. Det er vel kun den ene personen du skal få tak. Nå som dere hjemme ser kanskje ikke hva som står under der. De har heller ikke vist det helt med. Vi stiller med det samme begrensningene som dere. Ja. Get the first map section. Det er han der. Han? Han der, ja. Han tar tilbake, Kirin. Det var mye finere på høyre siden. Sorry, da. Nei, men ikke der. Oh, please. Der, ja. Det er mye rart som kan gjøre med teknologien. Teknologien nå til dags. Leap of faith. I did. Skal jeg bare løpe inn, eller skal jeg starte? Jeg tenker at... What is the vibe? Jeg ville snikt meg. Jeg synes sneaking er kult. Men skal man hoppe på denne bommen med to? Skal man ødelage bjellet så ikke de kan gjøre noe med den? Eller nei, bare hopp. Hvis du der er to på bjellet, så tror jeg du begynner å ringe på den. Kanskje du begynner å løpe bort litt da. Bare hopp over på taket der igjen. Nå har du sneket deg forbi der. Give backseats with the best of them. Hvordan spiller dette spillet? Oi, er det en luke du kan gå ned i på taket der? Det har det vært. Eller er det bare en del av omgivelsene? Eller teppet? Du kan ikke gå ned der, Lasse. Sorry. Feil backseat gaming, ok? Oi! Oi, oi! Løp! Det er ikke så meg der, ok? Vel, men virker det så? Spørsmålet ditt har blitt løst. Eller i hvert fall dilemmaet ditt har blitt løst. Spørsmålet ditt. Er det noen parry og noen blokkfunksjoner jeg spiller? Ja. Hvis du lar de angripe deg. Det er en runding, så kan du parry, men jeg har klart det. Der, ja. Hopp over. Kampsystemet minner jo nesten litt om Batman... Ja, for det er jo sånne store mobs som angriper den type ting. Pluss at han har denne knappen han kan reagere med å trykke på parry, sant? Ja. Det minner meg om det nye Assassin's Creed-spillet, altså Assassin's Creed Valhalla. Det er også et tilsvarende system. Ah, ok. Det som skuffet meg med Assassin's Creed Valhalla når det kom til kampsystemet, er at det føles veldig lite midi når du slår på det. Du får liksom ikke noe impact-stopp eller noe som helst. Ah, ok. Så det er liksom... Det kunne vært mye mer... Oi, jeg får det ut. Jeg flytter inn i den der høyballen i der. Det gjør mye mening til å hoppe i høye. They're having fun, holding hands. Jeg får sånne der... Shame. Goshinio og Guderso, Asterix og Obelix-vibber fra hvordan kampen, hvordan volen portretteres i dette spillet. For han er jo veldig, veldig cartoony, og han er veldig silly. Mm. Så liksom det, oi, fuck, det var en som skjøyte. Oi, oi, oi. Han er på taket. Dodge, du er en Elden Bro, let's go. Nei. I never... Ja, en Elden Bro, eller han er en Tarnished. Er du maidenless? Maidenless. Have no maidens. Gå nå over der og så håndter problemet. Oi, der var det folk. Oi, der var en kylling. Hvorfor? Den vil ikke løpe når jeg skal løpe. Du må holde en X for å løpe. Har du vært i Kalifornien noen gang, Grim? Ja. Du er jo den som sikkert har vært i USA mest av oss. Har du vært i Kalifornien? Jeg har studert i Kalifornien. Ah, ok. Ja. Og kanskje du som har vært i mest i USA av oss, da? Typer Grim har vært med. Men har du vært der, Grim, i Kalifornien? I staten, ja. Men ikke i byen. Nei, ok. Byen i Kalifornien? Nei, for deg... Ikke det en by? Ikke det en by?
San Francisco er vel den mest kjente byen i California. California er staten. Ok, ja, men okay, jeg har vært i San Francisco og Oakland. Yeah. Los Angeles. Santa Monica, eller det er bare... Los Angeles, hva er det jeg tenkte på? Jeg har ikke vært i Los Angeles. Ja. Vi, har jo alle sett, vi har jo alle sett Pacific Blue, som skjer i Santa Monica. Men er Santa Monica en del av San Francisco? Eller en annen by? Jeg hopper i høy for en ny mening, ja. Nei, riktig, det er god wreck. You need to die. Jeg hopper i høy for en ny mening. I did it. Men ja, føler du at dette her er en autentisk fremstilling av California? Eller av hvordan vi er i California? Det minner meg litt om sånn ranch, Mexico-aktig ting. Hvilken tidssetning er så og sånt, vet dere det? Er det ikke 1919? I don't know. Jeg vil jo tro at altså, de som, eller, den forfatteren, jeg husker ikke navnet akkurat nå, men han forfatteren, McMack-et-eller-annet. Ja. Når han lagde det, så satt han sikkert at dette skjedde i gamle dager, så sånn type midten av 1850 mot slutten, kanskje slutten av cowboy-tiden. Men 1850 til 1890, sted mellom der, det er det jeg vil gjette på når det kommer til settingen. Altså. Jeg håper å si western-tiden, men jeg vet ikke helt. Ja, for det er jo skytevåpen i den settingen, men det er jo som oftest litt mer primitivt enn det man ser i cowboy-tiden. Så kanskje allerede på 1800-1850 vi snakker om det. Du kan få bonusgull hvis du angriper den from above. Ja, jeg bare vet ikke helt hvordan jeg skal, for den står jo midt ute i plassen her. Han. Ja, men hvis du stikker opp på taket her, trykker R2, og så kaster du en stein sånn at han kommer nærmere. Se backseatingen, altså. Eventuelt, du kan sikkert trykke R2 for å komme på den der også. Og hvis dere låner dette spillet, så kan dere gjøre denne backseatingen. Jep. Du kan låne en Grim. Det må du spørre Grim om. Hvis jeg får det her, og så kommer du hit. Der, kanskje. Han er litt nysgjerrig av en person. Kanskje han... Oi, kan du evig med stein? Ja. Yeah. Kommer hun liksom med sekken full av stein? Bonus completed. Hey. Det er rett. Collect map section. Så nå får vi utvidet mappet. Oh. Men bare litt. Det kanskje vi må ha flere map sections for å utvide det. Det kartet der så ganske trash ut. Du må sikkert finne resten. Det er gjetter og står under UI-en vår. Vi må flytte oss så vi kan se. Find the... Other map. Men jeg fant jo en. Hvorfor er det bare null? Men de har litt dårlig... Altså, de vaktene der er åpenbart rimelig... Så du ikke meg, eller? De har ikke spist gullrøttene sine. Nei. Altså, det er jo, det er jo bare flott med dårlig spill som presenterer autoritet som ubrukelig. Det er sant. Men de gir jo kanskje også en litt feilt inntrykk av dine egne muligheter til å overvinne korrupt-autoriteter. Det er helt sant. Man bør kanskje, skal man forberede seg for å overvinne korrupte autoriteter, så bør man kanskje ha litt mer realistisk fremstilling. Ja. Nei, det er sant. Det som irriterer meg er at du kan ikke hoppe... Men nå er det en pisk, da. Ja, fordi når du trykker X og bare gjør den sånn, den hopper liksom ikke opp, på en måte. Hvis du holder inne X, da. Og løper mot. Ja, ok. Så det er litt sånn som i Assassin's Creed igjen. Men ja, du nevnte nettopp i steg om at grafikken er primitiv. Tenker du at grafisk uttrykk i disse likevel fungerer, eller har det gått for mye på bekostning av grafikken, at de forsøker å skvise dette inn på Switch blant annet? Nei, jeg er jo egentlig en tilhenger av at spill ikke trenger å ha veldig god grafikk. Elsker lydene. Jeg liker at den bare henger der. Jeg er egentlig litt overrasket over at grafikken er som men når du sier at dette spillet finnes på Switch, ja, det gjør det jo. Så synes jeg det høres riktig ut. Da forstår jeg det. Ja, for jeg tenker da at de har utviklet dette her med tanke på, oi, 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 tenk om du har hatt den. Da har du angrepet alle på en gang. Men du må ha fått tre av de... Oi! Det var sår. Å, du besvimt da. Kan du gjøre det på Conquistadora? Det er sorofisering av å spille. Men du må skubbe de over railingen. Nei, det er det, men skubbe de over railingen. Oi, der fikk jeg det. Nice. Ikke bonus. Hvorfor... Viktig med gull. Hopp over da. Da kommer det enda en Conquistador. Oi, hva er det du gjør? Jeg tar en dobbelt spinner, ikke det? Nei, det har jeg ikke lært enda. Soro er hard mot de hare. Nei, det var Fantomen. Er det... Ja. Final franchise. Final wave. Men ja, som jeg drev på å nevne med at altså, grafikken er jo rimelig primitiv i forhold til moderne teknologi som man er vant med. Men som sagt, fordi de sikkert da har planlagt at spillet skulle komme ut på
Nintendo Switch og andre plattformer, så har de gjort at, at basen er såpass basic at han klarer å bli kjørt på alle enheter. Absolutt. Så jeg må si at dette minner jo meg en del om Xbox The Spot. PlayStation 2-spill som spilte veldig mye når jeg var liten, så det er jo kjempegøy. Ja. Og det er jo ikke akkurat som grafikken er dårlig, det er bare at uttrykket er mindre polygondetalert. Hallo igjen. Ja. Eller mindre vokseldetalert. Hva er det du driver med? Det var du så teabagger din nå. En viktig del av gamer culture. En ekte kvinne, så det må man det. It's the payback. Look at me flare. Liker whip action her. Ja, hun har korde og fisk. Yep. Spiller ikke som... Og deg! I think I'm down. Hun kan ikke svømme, nei. Akkurat som i GTA. Zoro will return. Så nå må jeg ta hele skipet opp nytt, eller? Vi burde fått en death character, det er overleg en annen gang. Nå som vi er i gang med avanserte teknologiske ting. Yes. Jeg kan gi meg litt Monkey Island-vibes, sier man. Ja. Ah, ja, jeg kan se den. Monkey Island 3. Jeg har jo ikke spilt 4 enda. Den kom jo ut nå i fjor. Gjorde du? Ja, ja, ja. Mm. Han godeste, det ble annonset at han skulle komme ut med det. Det ble gitt ut litt sånn der early game footage og konseptart. Yeah. Og fansen, eller folk generelt sett, var veldig misfornøyde med det som kom ut. Yeah. Så da sa de, nei, da skal vi bare slutte å kommunisere med dere og lage det. Og så hørte vi ikke noe fra det. Og så kom spillet ut. Jesus. Det var like før Death Mountain gikk opp en til. Men har du spilt den nyeste Monkey King? Monkey Island game? Monkey King. Eller de gamle, for den saks skyld? Jeg har faktisk aldri spilt noen av Monkey Island-spillene. Jeg har sett det blitt spilt med Day9 sin Mostly Walking YouTube-serie. Så det er en fornøyelig opplevelse i seg selv. Småke? Bonus-serie. Ja, det viser at det er området der det skjer noe spennende. Make a horse kick 2 guards. Kanskje du må kaste en stein på hesten? Nei, det er ikke lov! Men det er jo ofte sånn det er, ikke det? Nei, men stakkars hesten da. Det er ikke veldig unødvendig. Men horse kick, altså... Kanskje du kan gi hesten en gullerot? Kan jeg gjøre noe her nå? Altså, du får ikke bruke noe action her. Det kommer sikkert nye vakter til du klarer det uansett. Det virker som det er såpass at dette er liksom en tutorial-greie. Oi, en mann med gevær! Watch out for the snapper! Oh my god! There's a snapper! Det er 2 sniper her. Oi, de kryssskyter over alt. Don't cross the streams. Oi. Har du skiftet til Ines? Nei, hun har vært Ines hele veien. Jeg har vært Ines i dette missionet. Ok. Sometimes you gotta be a woman. Jesus. It takes a woman to do a woman's job. Ja. Oi! Oi, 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 nei, nå må du gi deg. Oi, oi, oi. Skjedde noe? Døde henne. Oi, oi, hun er ninja. Zoro will return! Hun blir ikke fanget, selvfølgelig. Nei, det er så klart ikke. Hun er jo ninja. Det er sånn Zoro dør. Det er faktisk, ja, det er en bombe, en granat. Ja. Så bare, nei, dere tar ikke meg i livet. Nei. Uff, det var kanskje litt... litt far out. Litt far out. Der får du combat tooltip, Marius. Jeg ser at vi har noen som passer på death tooltipet for oss. Death canten for oss, i hvert fall. Gulbrek har tatt ansvaret. Veldig bra. Jeg har bare dødd en gang, jeg lover. Ingen som har følt meg, ikke sant? Maken til juks på deg, altså. Det er ikke rart at vi backseater når vi driver på denne måten. Det er bare noe man tar ansvar. Føler du at mestringen din i spillet har økt? Altså, har du, fra du begynte å spille til nå, føler du at du har bedre kontroll enn når du begynte? Nei. Nå tar du åpenbart mer enn. Hvor mye har vi spilt? En halvtime? 20 minutter? Ja, altså, du skjønner jo liksom mekanikken og hva som skjer. Og liksom, du lærer jo triksene etter hvert, men jeg føler slåssingen er ganske lik, og den er ikke sånn veldig sånn den utvikler ikke seg så mye, på en måte. Ja. Det er veldig sånn sportsbøkling, slå, og så hopper du over skjoldet, og det er liksom, ja, med det samme. Men så lenge du har gode, core gameplay er godt, at den combat loopen fungerer i seg selv, og de bare adder på nye elementer etter hvert, så de addet jo på de skjoldsoldatene, så de kommer sikkert til å legge på flere soldater etter hvert som gjør at du må reagere forskjellig i kampen. For eksempel pisken, den bruker du ikke noe særlig enda. Nei. Kanskje en fiende du er nødt til å bruke pisken for å, kanskje en person med en spyd som du må bruke pisken for å komme inn på den type ting. Jeg burde pisken. Jeg synes det er virkelig en missed opportunity.
at de ikke har hvite boksere med hjerter på. Ja. Ja, men det sparer de sikkert til en boss. Ja, det kan godt hende. At selve kapteinen, eller hvem han slemmer vi så i sted, at han har hjerter på undertøyet sitt. Ja. Vi får håpe. Hallo, Jan. Oi. Blunk. Oi. Oh, så er det. Stelt XP. Yeah. That's how you stealth, bro. Så får du alle Zoro-buksene, så bare står han her. Koi. Jeg tror nok de soldatene her, de var nok ikke... De har ikke vært gjennom... Oi. What? De har ikke vært gjennom den lengste treningen. Det er som vi sa. 2 uker, så kan du bli politi. Det er sant. Oi. Look at that guy. Så dere hver plakat er unik. Så langt har vi ikke sett 3 plakater. Ja. Og alle har vært forskjellige. Kan man slå på hestene så de løper inn? Nei. Se om du kan kaste en stein på deg. Nei. Det? Han kan jo bare ikke kaste stein på deg. Så nå føler jeg at vi er tilbake der vi var når vi spilte World of the West. Husker du det, Grim, der du hadde det lille området på slutten? Der du kunne ta over en sånn et lite ekorn, så måtte du hoppe rundt, og så kommer det en ulv for å spise deg. Og du bare sendte det stakke ekornet ned i hullet hele tiden. Ja, men det fortjente spillet. Det er noen som ikke burde spilt spill der man kan spille små søte dyr. Og Grim er høyt på den listen. Ah! Det er det. Oi. Fikk du parert der? Ja, jeg tror det. Kom igjen da, slå meg. Super attack? Oi, han er redd for deg, jeg tror ikke. Hei! Look at me go. Hun har en svung da. Hun har en svung. Som kids er nå til dags kaller jeg, hun har Riz. She's got Riz. Hun er litt. Hun har Riz. Hun har Riz. Hun har swag. Hun har swag. Nå er vi tilbake igjen ganske langt. Yep. Hun er veldig spits, rett og slett. Hva skjedde med de der skjoldvaktene? De var jo borte der. Ja, det var oppmatt, så... Du stoppet ifra, så det ringer i bjæl, tror jeg. Nå er det for mye Riz. Altså, er det snakk om dette sigarettpapiret? Nei, man tenker at det er Riz det snakker om. Men det er jo for igjen det forkortelsen av charisma. You got Riz. Oh, okay. Og det er utrolig teit. Ja. Så det kommer garantert til å bli en hit. Jeg tenkte jo også på RZA fra Wu-Tang Clan. Ja. Ja. Han har jo også Riz, da. Ja, jo, absolutt. Om det er noen som har Riz, så må det være The Rizza. Oi, oi, oi. Oi! Zip. Oi, nå var det på kjorten hans. Da dåner han, rett og slett. Yep. Ja, med livet i bål, heldigvis. That's because I'm a woman. Han dåner. Åja, han dånte fordi hun var så vakker. Mm-hmm. Ja, hun gjorde i hvert fall et godt inntrykk. Jeg var hardt slående med setten min, for å si det sånn. Sett for selv, da. Ja. Men nå er jo lyden litt lav, da. Men har du fått med deg noe særlig om lyddesignet, sånn at Marius, er det noe... Ja. Føler du at lyden passer? Altså, jeg tenker, hadde man suttet hjemme med headset og hørt lyden i et bedre nivå, så ville man fått en annen opplevelse. Sånn som du kan få, hvis du går inn på Bergen Bibliotek og låner dette spillet med hjem. Do it today. It's free. Yes. Jeg setter lyden litt opp i salen, men... Og akkurat nå på biblioteket så er det et tilbud. Ta 3 bøker, betal for 0. Lån alle. Kun i dag og resten av dagen. Tilbake der? Eller? I don't get it. Skal jeg inn i huset? Men ja, det er litt vanskelig å evaluere lyddesignet. Vi spiller jo med vilje med litt lavt volym. Fordi vi har jo ikke lyst til at det skal overdøve samtalen alt for mye. Jo da. Men det betyr jo også at vi går glipp av en viktig dimensjon ved spillet. Jeg skal bort hit, kanskje. Nei, jeg synes det... Funker lyddesignet? Oi, det er en sånn... Oi, nei, men har du ødelagt spillet? Jep. Dette her er hvorfor vi backstage. Altså, dette her er sånn der speedrun-taktik. Ja, da, han sequence breaker og sånne ting. Ja. No-clippet gjennom veggene. Ha det. Men jeg har jo tatt... Men hvor er den siste? Jeg skjønner ikke hvorfor den er på skipet fortsatt. Det er sikkert fordi du døde før. No. I never died. Hvorfor... Oh, du har allerede gjort bonusen her, i hvert fall. Yeah, bonusen, så det er bare fordi det var et bonusområde, kanskje? Takk han. Backseat. Jeg bare tar denne, så løper jeg. Kan jeg gjøre det nå? Ja. Gå. Jeg ligger bare sånn. Jeg skal se på denne. Hva er det som skjer her? Ha det. Ja. De er ikke... Disse her er åpenbart ikke utdannende. Nei. Dette her er... Vi er Grim, vi er vakten. Ja, Marius er åpenbart Zoro.
Ja, det er åpenbart. Åpenbart. Det er jo lyst til å spille. Ja, utdannelse. Ines har utdannelse. Ines har utdannelse. Ja, hun er utdannelse over Riz. Hei, Riz. Hei, Riz. Hvis du ser ned i denne her... Hva er det kalles for noe? Det er en sånn... Det er sånn som de har ute på Laksevåg. Det er tørredokk, tror jeg det heter. Ja, tørredokk. Tørredokk? Ja, jeg vil lære det på norsk. Hva betyr det? Men det er ikke noen gul kran. Det er der man putter båten inn, og så fjerner du vannet, sånn at båten ikke står i vannet. Ikke sant. Og så kan du bare male den. Eller vaske den. Du må sikkert inn gjennom balkongen, tror du? Ja. Balkongen? Det er jo det dashing roguelike characters som det er på norsk gjerne gjør. Yeah. I don't do this. Oi, der er det en sneak shit. Sette pris på valget. Disse scenene. Ja, for det er jo, vi snakket jo så vidt om Batman Arkham Asylum. Jeg slipper! Og så, men nå... Ja, nå sover han i alle fall. Nå sover han. Nei, vi snakket jo så vidt om Batman Arkham Asylum tidligere, og så klart Assassin's Creed Valhalla. Mm. Og det er Batman Arkham Asylum gjorde veldig godt, er at kampen, liksom du har veldig gode lyder, veldig passende lyder på kampen, liksom når Batman banker til folk, sant? Og så er det også glad med hitstopp, altså skjermen stopper litt når det skjer, så liksom du får en mer følelse av at her er det noe, du har gått en god treffer. Det er klart det ikke Assassin's Creed Valhalla gjør, for der var både, altså, når du traff folk med øksen din, så var det ikke særlig god lyd, og det var ikke noe hitstopp, så slagene der føltes ut som de ikke hadde noe særlig effekt. Oi, den... Er det der selve... Nei, det var bare en konkvistador, var det ikke? Ja. Det var en sånn kjølkar. Ja, jeg trodde først lurte om det var kaptein. Men poenget mitt er da at hvis dette spillet har et godt lyddesign på hvordan lyden høres ut, så vil jo det automatisk, eller naturlig gi en bedre følelse, altså kampen føles med tilfredsstillende. You fan... Oh, nei. Oi, det er noe kunst... Something. Leave the area with a tornado. Tornado? Det er jo så godt såret sin hest. Ja. Den svarte hingsten tornado. Ja. Tornado. Her viser tornado. Det seg nyttig å kunne lore. Ja, du må kunne lore. Sår og lore er viktig. Use super chaos on two guards. Vi har forresten også sår og bøker i biblioteket. Jeg vet at hun godeste, Isabella Allende. Allende heter det kanskje. Ja. Hun har jo skrevet den boken som ble filmatisert, eller en av de nyere sår og bøkene. Mm. Kult. Mm. Nice. Den kan du låne på Bergen offentlig. Den kan du låne. Når jeg søkte på, så kom den fram i systemet. Så den har vi på Bergen offentlig bibliotek. Hva heter den? Jeg tror hva den heter... Den heter bare Soro. Mulig. Jeg nesten slår det opp. Ja, det... Jeg vet at det er veldig mye forskjellige Soro-medier i verden, så det er en del navn som er blitt gjenbrukt. Ja. Det er også en del navn som er like. Helt... Hvis du bare nesten skal slå det opp, så får jeg vel faktisk... Ja, du får ta... Nå ser dere at Grim tar ansvar. Saken i egen hender, rett og slett. Grim slår et slag for... Fjerne. For Soro. Nei, oi, oi, oi. Jeg vet ikke hva jeg gjorde der. Stakk av, som en pyse. Jeg mener, som en helst. Kan jeg tror du bare stakk av. He who runs away lives to fight another day. Det er helt sant. Kan jeg ikke bare gå på hesten? Så ukjente år heter han. Ah, ok. Ukjent. Ukjente år. Så da er spørsmålet om det handler om hans unge dashing roguelike years, der han går rundt og er en helt i California. Eller om det er fra Spania-tiden, kanskje. Eller kanskje tiden etter. Det høres jo nesten ut som en sånn eksposé på Soro, da. Ja. En slags... Eksposé! Antonio Banderas! Oi! Jeg fikk mange bonuser, gitt. Du klarte to av fem bonuser. Ja, og en av fem bonuser. Ja. Altså... I'm doing great, guys. Respektabel for første gangen du spiller Soro. Det er første timen, ikke sant? Det er helt sant. Så neste gang du kommer tilbake, så kommer du til å... 100%. Er det noen av dere som vil spille, eller? Skal du ta, Lasse? Jeg kan ta, og... Jeg kan ta, og tenkte, nå har jeg spilt to missions. Nå var det Ine som nettopp spiller, derfor velger jeg Diego denne gangen. Vi ser hvor mye backsitting vi klarer. Hvor mye backsitting de har dere? 15 minutter, da skal vi se hvor mye klarer å squeeze inn der. Nå har vi faktisk unlocket tre flere maps. Så jeg går til det vanskeligste, da. Fem. Det er det vanskeligste. Jeg tror det var forskjellige nivåer, altså. Ja, høy vanskeligste nivåer. Gå på fem. Vi vil se hvor avansert vi er. Monasterio sold De La Vega sword for personal politician. Political gain. Monasterio, er det han slemme? Ja. Okay. Kapitalisten. Nei, er ikke det kaptein. Her kan vi enten gå inn som en combat entry, eller vi kan gå inn med en sneak entry. Sneak entry.
Du kan være. Jeg tenker jeg klar for sneaking, altså. Jeg er en rogue. Etter du har sett hvor sneakete Marius så tenkte du. I'm the most. Etter jeg har sett hvor lite sneaket Marius var, så skal jeg vise dere hvordan dere skal spille dette spillet. Sånn, jeg spiller ikke mer. Jeg ser veldig meningsfullt inn i kamera, fordi jeg har skillsen. I motsetning til han der. Snakker du om meg? Snakker du om meg foran meg på kamera? What? Neida. Nei, sneaky har jeg aldri vært i spill. Det er derfor jeg liker fighting games. Se hvordan man spiller dette her med Raze. Right to the point. No sneakiness. Er det noe jeg gjør når jeg spiller slåsspill, så er det sneaky. Ja. Det er faktisk derfor jeg nesten aldri spiller Assassin's Creed. Fordi det er som du skal sneake, men I can't. Da må jeg finne ut hva kontrollen er, skal jeg si. Beveger deg. Kan du bruke disse her til noe? Nei. Oh, ok. Du kan se. You have enough Z-points to buy a new skill. Yep. Options. Back up. Der, ja. Du kan kjøpe Tornado. Så du må først få deg alle de skillene her, så unlocker du disse her. Mm. I see. Du kan jeg oppgradere den her flere ganger? Nei. Nei. Du kan abort. Så jeg kan få meg spin. Da du spinner med pisken, antar jeg. Ja. Hva er den disiplinen du neste? Ja, jeg spinner motstanderen min. Mm. Hemsprack. Dulte folk med skulderen min. Det er litt kult. Double KO. At jeg kan ta to folk på en gang med... Eller en. Og jeg får en støt. Press L1 to immediately take down two enemies. Tre for Diego. Tre for Diego. Eller jeg kan bare få mer helse. Hvorfor får mannen tre og kun... Jeg synes at denne her er kulest, altså. Ok. You wanna skib some? Ja. Ok. Ja, for da kan jeg holde den inne for dulte folk. Mm. Bare trykke og slå. Herregud, så raskt. Her er det altså, dette her er virkelig en first frame active, altså. Ja, altså det, tenk ja. Å spille mot noen sånn som dette her. Så hjelper det ikke med en 5-frame start. Sin-kiska har ingenting å... Sin-kiska har ingenting, men kai-kiska. Er det en sprinteknapp? Og... Ja. Hold in X. Hold in X. Si til alt mulig. Hold in X, R2, L1. Du skal finne nøkkelen der borte. Jeg skal utforske det først. Skal du bruke den, ja? Du må tagge alle fiendene. Hvordan var det du tagget? Du bare holder dem over dem. Ok. Har du ikke spilt spilløl? her borte er det nå. Da har jeg tenkt, min plan er å hoppe over takene. Ja. Tagge bare en fiende, da. Ja. Jeg trenger ikke kjøre mer. Du skal vise hvor sneaky jeg har Riz. Kan jeg sneake? Riz kan jeg sneake. Du kan hive en stein. Dette er min om Zelda. R1, så hiver du stein. Det er jeg har igjen. Oi, han hadde Riz. Slutt å bruke Riz. Det er sånn at folk... Så er ikke det han der fra serien? Han der er litt større vakten der borte. Er det flere? Hvilken serie? Serien fra TV 2. Fra 1958. Altså, som om noen husker... Kjør på han her. Jeg tror alle som ser på streamen har full oversikt over den tidlig story. Nå sånn, hører han deg. Hva er det du har med? Han vet ikke at jeg er. Look at this sneaking. Ja. The sneaky bastard. Hvorfor får du ikke godt å hoppe opp på veggen? Trykk R2. Jeg trykker R2 som en person som trykker masse R2. Ja, det er ikke sikkert den... Kanskje ikke lov til å snike over veggen her. Stealth gameplay er så klart veldig, veldig hurtig og spennende. Uh-huh. Så jeg tenkte at det var den lureste måten å bruke tiden på. Hvis du ser på meg, gjør du ikke? Jo, det gjør du. Kan jeg kaste en stein? Ja, du kan det. R1. R1, ja. Ah, ok. Skal ikke backseat R1. Skriv stein. Perfekt. R2. Du går og trykker R2. Hvorfor trykker R2, da? Jeg skal snike stealth take down the guards. Ups. Han har andre ryggen til. Slipper du X for å hoppe over? Jeg visste at han kom til å... Jeg visste han kom til å snu seg med en gang bagen. Du var der. Du kan ta R2 for å gå. Denne. Ingen vet hvor jeg er. Trykk firkant for å... Spørsmålet om de glemmer meg. Ja. Det var slutt. Du kan attack from above med firkant når de er under det. Jeg ventet på indikatoren. Nå. Aha! Nå må du bare... Jeg trykker R2 en gang til, og så trykker jeg frekvent. Jo, parry! Parry er en runding. Oi, det kommer bombe! Er det... Jo, det er bombe. Åh, ja. Det er friendly fire til meg. Riz! Oi, det er det, de store vaktene, de kaster dynamit etter meg. Ja. De har ikke Riz, de har might. Dynamite. Ja, rett og slett.
Man ser hvem som har spilt spillet med. Ja, jeg sier at første timen egentlig så har jeg spilt allerede 500 timer. Altså. Ja. Jeg den beste i Norge. Ah, ok, ok, ok. Passer for The Might. The Dynamite. Du må hoppe over. Der da, nice. Lasse er den fødte Zoro. Jeg og Zoro, vi er samme person. Nei, jeg mener, jeg vet ikke hvem Zoro. Best nød. Du må ikke oute deg selv. Ja, det var litt gøy med parry og dodgeplay. Ja. Sånne kampsystemer synes jeg er gøy. Så her kunne jeg ha endeløs glede med, tenker jeg. Endeløs? Ja, for dette er altså tilfredsstillende gameplay i seg selv. Ja. Det er liksom et bra... Et type kampsystem for meg synes er gøy. Ja. Jeg synes det er underholdende. De løper på hverandre. Ja. Oh, yeah. Oi! Vet du, kan du ta den dobbel greia di? Eller tre? Nei, jeg har ikke den. Jeg har den som jeg dulta deg med... Ja, stemmer. Du tok det. Albumen. Hvorfor? Hva skjer man der? Å, oh, nei! Du bare dytter deg vekk, ok? Er en så hyggelig stein til annet? Oi, oi, oi. Oi, oi. Å, masher jeg. Mashing, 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 let's go. Woo! Oi. Han mistet ikke noe. Easy. Easy. Nå skal jeg tilbake til oppdraget mitt. Opp dit. Nå skal du tilbake til å være sneaky. Ja. Det der var bare oppvarmingen. Altså, det viktigste bestelt er at ingen vet at du er der etterpå. Det, er det det som er det viktigste? Hvis du når det målet, så har du vært stelt. Vi har ulike definisjoner på stealth. Sånn jeg føler at kamera er litt wonky. Ja, det er nok. Det går sikkert an å legge endre innstillingene der. Jeg har lyst til å snike. Nå bruker stein. Nei, jeg skal snike. Ta han. Jeg skal. Ja, rett foran. Å nei. Du kan draw a poster. Runding. For å draw a poster. Jeg kastet hasten. Welcome Risen. Nei, hva gjorde du det? Jeg beklager, jeg ødelagt spillet. You broke the game. Sånn skjer ofte når de som er litt for flinke spiller spill. Det skjedde ikke mye, jeg spilte, ok. Jeg var charmerende. På minne om at du må take down two guards using stealth. Det jeg skulle gjøre, da. Hvordan skal du få til det? Er det for å vakte, ja? Nei. Kan jeg gå bort dit? Nei. Can't do nothing. Kanskje går tom for vakter allerede. De må lønne vaktene sine bedre. Det er ikke noe flere på vaktplanen i dag. Det har tatt seg ferie. Ingen vikarer. Ingen ringevikarer her. Oi, et hjerte. Det var jo veldig selvdaktig da. Man klasker i stykker i kassen og så går, oi, der har vi vakt. Husk at så kan du svømme, så vi må ikke gå inn. Nei, det er helt sant. Tror du den vakten? Oi, nei, nei, stopp! Han ser deg! Jeg er ikke her. You can't see me from above. Det er en stein sånn at han kommer bort til deg. Oi. Ja, i R1 stein. Han bare løp tilbake, for han så deg ikke. Det var, var jo... Så var jo jævlig stealthy, da. Hvorfor? Deathcount! Deathcount! Hvorfor kan man ikke spille? De som er litt for gode i dette spillet, de... Ja. Jeg skulle lett sagt ifra at det var en elv der. Og så hun ikke kan svømme. Ja, hadde bare noen sagt det, så hadde det gått mye bedre. Ja. Det var for bra grafikk til at du så det. Ja, rett og slett. Men det betyr kanskje at jeg har mulighet til å... gjøre dette og oppdraget ditt. Ja. Men jeg synes det er rart at du dør med en gang du går i vannet. Ja, kanskje, altså, når han var i Spania for å lære sverdfekting... Han lærte å svømme. Ikke svømming, eller? Han kunne ikke svømme, ja. Er det fordi sverdet og kappen er for tung, så han bare faller ned i vannet? Hva var steltmodus nå da? Nå snør det masse ut. Her i Bergen i dag så er det snø. Ja, det snør ganske kraftig. Jeg tror det er det som problemet seg, for jeg prøvde å finne ut hvordan jeg sneiket, men så klarte jeg det ikke. Du er litt til det. Det er bare crash da, men... Ok, det var litt det. Nei, stopp! Men du, hvis du går opp på lyktestolpen, så ser han ikke. Backseat er viktig. Der er. Du kan ta over der. Nei, tenk da. L2 der. L2. Der er.
Eller kan bare løp. He's going back. Ja, det bare hold stein. Så må du løpe tilbake for å fortsette. Ja, man reser den. Du skal bare hit. Det er som real life. Du må løpe tilbake til posten. Det er som meg selv når jeg er på vei hjem. Ja, over en bru der du ser steinen din. Attack. No. Du fikk det til. Hallo. Av og til er det for enkelt. Derfor må jeg gjøre litt mer utfordring. Ja, rett og slett. Det er bare helt enig som dere. Det var stelt. Fikk du en stealth? Oi, se på den her. It's a sånn. Drave poster. Drave poster. Og denne gangen er det. Brukte lang tid denne gangen. Ines. It's the unicorn. Det tornado. Nei, det er en unicorn. Det er en unicorn, den er jo horn. It has a horn. Then it's a unicorn. It's a unicorn. Oi, det er jo masse vakter. Men er det et stealth kill hvis du hopper ned på de ovenifra? Yep. Min meg og en kompis som dro til England og skulle ha corn soup. Og han bare, do you have unicorn soup? Men kom igjen, jeg trykker på knappen. Ja, men det var alt for tidlig. Han leder å si litt. Ja. Forstår du, så har du det. Nice. Riv. Riv. Litt. Utenfor aldersgruppen. Du er rett og slett for misunnelig på Lexus & Riz. Ja, du kommer og prøver å fornærme liksom, uttrykkene mine når du ser hvor skillfull jeg er. Liksom. Du vet at når det kommer til gamingen min, du klarer ikke å komme inn for 10 kilometer engang. Men nå begynner vi å nærme oss. Nei! Jeg har ikke klart bonusmissionen mitt. Du kanskje jeg med en liten gjennomgang. En vakt til. Efter å komme meg til et trygt sted først, tenker jeg. One more guard. Ta den double da. Vi tar og gir oss her med et stelt. Ja, du må se om du klarer stelt kill nummer to. Stelt kill. Jeg tror hatten er vond, altså. Men da må vi, som Grim sier, vi må gi oss. Han nærmer seg allerede nå hel. Og det er jo første timen av som vi har spilt her i dag. Så vi kan jo ta og begynne med våre opplevelser om dette her var i nærheten av det vi forventet. Hva sier du, Marius? Ja. Dine forventninger først og fremst. Du hadde vel kanskje ikke mye til... Nei, det var ganske spot on det jeg så for meg. Ja. Litt sånn Disney-fied sportsbakling, enkel moro. Jeg synes det levde opp til forventningene mine. Men hadde du det mer gøy eller mindre gøy enn du forventet? Litt mer enn det jeg forventet. Ah, ok. Men hva med deg, Grim? Du forventet at dette var en cash grab. Allerede ganske tidlig så jo dette her... Det virket som det var mer kjøtt på dette her enn det du forventet. Ja, nei, jeg er veldig positivt overrasket, men om det sier noe særlig om resultatet eller om noen av mine forventninger til å begynne med, er vanskelig å avgjøre. Jeg tror nok jeg hadde vært veldig happy med dette hvis jeg var 12 år. Cirka 20 år yngre, tenker jeg. Ja, rett og slett. Da hadde det vært, liksom, da hadde jeg sikkert spilt gjennom det ganske mye. Altså, i en tid der man vokser opp med en konsol som ikke er knyttet opp til internett, og så ser jeg for meg at jeg kanskje hadde prøvd meg på 100%. Hvordan dette her treffer hjertene til dagens unge, er jeg usikker på. Ja. Men det var veldig sånn PlayStation 2 throwback-følelse her, altså. Ja, for egen del så følte jeg at gameplay, altså, det fungerte veldig bra. Du hadde liksom den kombinasjonen med at du hadde veldig sånn tilgivende combat, som også var gøy å spille seg selv, men du hadde også så klart denne stealth-komponenten, og det virker som det er mye replayability. Mm. Så det, allerede er det som om spillet har mye, mye mer innhold enn det jeg ser for meg. Mm. Så klart, humoren er jo den platte tegneseriehumoren som ikke nødvendigvis har så veldig mye dybde eller interesse, men det er jo ikke det som er det viktige, tenker jeg, hvis man skal spille dette spillet når man ikke er 7-12. Da er det så klart gameplay som er viktig. Det ga ikke, liksom, jeg følte at det manglet hitstops, det manglet den gode følelsen i kampen som jeg gjerne ønsket fra kampfokusert spill som dette her. Ja. Så det hadde absolutt potensialet til å føles bedre, men det var også mye bedre enn jeg var redd for. Ja, ja dette minner litt om disse gamle PlayStation 2-ringenes herrespill. Ja. Jeg vet ikke om dere husker de fra way back. Det er, ja, jeg vet. Men det, jeg tenker at altså for brukergruppen sin, hvis du er 7-12, så er jo dette her midt i blinken. Ja.
Hvis du er litt eldre ned, så har du kanskje litt høyere forventninger til ting. Vi bor jo, lever jo også i en tid der man har internett, man har tilgang til masse gratis spill, og man har tilgang generelt sett til låne mye spill på biblioteket. Mm. Og altså, vi, når vi var ung, så var det jo mye mindre tilgang. Man måtte ha ett spill som man fikk til jul, og det måtte klare seg i alle fall i tre år før du fikk spille det neste spillet. Okay. For sult så gale var det ikke. Men generelt sett så hadde man ingen andre muligheter enn å spille samme spill veldig lenge. Og da ville denne typen spill, tror jeg, allikevel holdt på oppmerksomheten veldig, veldig mye lenge. Absolutt. Om man klarer å holde oppmerksomheten med mye, mye andre spill som utfordrer, eller sånn som prøver å ta tiden din nå, det er jo slett opp til hver enkelt person som spiller det. Når du kan spille Roblox på mobil. Ja, det er mye rart det. Men det er jo så klart, det er derfor biblioteket er genialt til denne typen ting. Ja. Låne, sjekk om det faller i smak. Og hvis du gjør det, så har du mulighet til å låne dem litt igjen. Ja. Eller kjøpe det, det gjør du helt som du vil. Ja. Men vi tar jo gå til avslutningen her. Yeah or nay, om dere har lyst til å spille dette her videre. Mm. Begynner med deg, Grim. Er dette yeah eller nay? Hadde jeg vært 20-åringer, yeah. Men jeg er blitt gammel og gretten, så da må det bli en nay, dessverre. Ok. Hva med deg, Marius? Er dette en yeah eller nay for deg? Jeg tror det er en yay sånn en eller to timer hvis jeg kjeder meg en dag, men det er nay sånn overall. Ja, okay. Du føler at liksom, det, ikke en, det har ikke langtidsverdien for deg? Nei. Du går lei i Core Gameplay? Jeg tror jeg kunne lånt på biblioteket, som dere også kan gjøre. Og så prøvde jeg en time eller to, og så hadde jeg gått videre, tror jeg. For meg er det også, altså, det er noe nay dessverre, fordi det er ikke et spill som treffer meg. Selv om det har mye godt, og kombinasjonen av stealth og combat gameplay er bra, så er ikke nødvendigvis gjennomførelsen av det på et nivå som jeg forventer fra de spillene jeg vil spille. Nei. Det betyr ikke at jeg ikke ville anbefalt dette til, til noen som jeg vil skal like den sjangen, men ikke nødvendigvis er gammel nok til å kunne spille spill som er litt mer, mer gjennomførte. Mm. Men for min egen spillingsdel så vil jeg nok ikke dessverre spille videre. Ikke fordi jeg spiller gala, men fordi jeg er gammel. Men da er vi ferdige her fra Bergen Offentlig Bibliotek i dag. Altså. Dette her har vært første timen av Zorro The Chronicles, et spill som vi har tilgjengelig på PlayStation 4, Nintendo Switch og snart på Xbox Series. Så da er det bare å gå inn på nettsidene og bestille det, eventuelt gå inn på det nærmeste biblioteket til dere og se om vi har det tilgjengelig til hjemland. Spill kan dere låne i to uker før forny. Men med det så er vi faktisk ferdige. Yep. Takk for at dere var med dere. Ha det bra. Ha det bra.